It was called that because Sean Connery came back after 10 years of retirement, or something like that. Hun sette på høvet, og han der kissen der, etter forrige episode sluttet, altså. Ja, så løftet han den der. Han løftet den, og så har han stått der siden. Ja. Han har stått sånn der i hvert fall 10 minutter. Her er jo ei knipe, som det heter. Ja. Du får til å hoppe dit, skjønner jeg. Ja. You will manage. I believe in you. No. Jo da. Ikke så langt unna, men nope. Jo da. Neida. Neida. Jo da. Bok. Hva gjør du nå? What to do, what to do? Rasmus used teleport. It was super effective. Men hvor havner jeg nå? En plass som tydeligvis var litt helt... Oi! Ah. Det der er så rart. Her, hvorfor funket jeg? Hvorfor havner du ikke? Jeg vet. Men du har jo i hvert fall fått tak i M2 dingsebosen. Mm. Her får du de ringer? Ja. Det er der du havner til checkpoints, tror jeg. Mens andre inngangen er til starten av jobben. Åja, sånn ja! Det er sånn det funker. Aha. Jeg husker. Det her ser riktig ut. Men det er liksom ganske langt inn i gokkere-greiene her. Ja. Ja. Gokk... Hva er plassen natt med retrospillmassen? Heter Gokksjøen? Gokksvingen? Hva var det? Gokksjørunden. Gokksjørunden? Ja, ja. Hva er det? Jeg skal prøve å komme av. Hva var det som faktisk ble der først? Nei, ja, og så bor der da. Men jeg husker første året vi var der, så ble jo Åge supergira. Du tok jo 100 snaps der i Gokksjøen. Ja, her snakker vi. Men hvor er det nå? Bortover det. Her, ja. Du skulle egentlig ikke gått inn den porten som jeg gikk inn i sted. Han er hvorfor ikke? Bare gått inn så det handler på starten av leveren der. Åja. Nei, faen. Du, din parkour. Parkour. Din parkour. Hva? Peter Parkour. Pikk, hva er det du sa? You have gained a netcom brikke. Åja, brikke, jeg har hørt pikke. Du vil høre det, Peter. Ja, jeg vet du, for jeg har lyst til å høre ordet pikk blir sagt 100 ganger. Høy, høy, høy. Pikk, pikk, pikk. Pikk, pikk, pikk. Det var ikke like greit å si det ordet i den samme marken. Høy, høy, høy. Hvor er det fra? Jeg husker aldri det. Fær Albert. Fær Albert, ja, det var kanskje. Tykke Albert. Tykke lille Albert. Høy, høy, høy. Jeg vet ikke, nå er jeg faktisk litt usikker på hvem av oss som kjente å redigere akkurat denne episoden, men den av oss som gjør det, hvis ikke must, men et kanskje request, hvis det er tid og gidd, Spider-Man-musikk, en annen plass, inni her. Spider-Man. Ja. Spider-Man. Det høres ut som han helt bare så forslag, men sånn siden. Spider-Man. Det er liksom, det er på samme nivå som Super Electric Sounds. Super Electric Spider-Man. Hva skjer, altså, hvorfor er slutten av 90-tallet og starten av 2000-tallet sånn dårlig robotstemme-tid? Nei, fordi det var, det er jo sånn med filmen også, som jeg sa, det var bare sånn 10 år med complete cheese. Ja, cheese the years, altså cheese. Ja, det var... Cheese the years. Cheese the years. Cheese colon the years. Ja, det var better. Det er 95, eller nei, jeg vil si 90, sånn 3 til 2003, kanskje. Det er så jævlig langt. Ja, det kan være noe sånt. Sånn rough, i hvert fall. Oi! Du tatt på steina, heldigvis. Oi, sånn, nei, nei, nei. Knus. Åja, du lever så lenge du ikke treffer sanda, jo. Fett. Sand is death, sand is evil. I don't like sand. It's so rough. Not like you. So soft. Må jeg liksom... Oh gosh. Junker. Det har vært en sånn, ja. Ja, ja. Joika bolla... I vitsaus og spraus. Joika bolla... Odin, har du spist joika bolla i vitsaus? Nei. Det var ikke det, da.
Har du spist jerkyboller i brun saus? Ja. Er det godt? Ja, det er den sausen som følger med, hvis det er det. Ja, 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 jeg vet. Jeg har bare spurt om du synes det er godt, liksom. Ja, ja. Og joika... Joika-boller med... Med ris, bare. Det er ikke det verste i verden, ass. Det er ganske digg. Mm. Men det er også ganske... Det er også egentlig... Det er også egentlig ganske skralt. Er kaffen klar snart? Ja. Hvordan kaffe er klar? Den vi har på bordet. Klar så mye klar, at den ikke er dødelig varm. Og Rasmus snakker på en helt insane måte. Nå er det sikkert seriøs å si ting som man må høre på. Ja, vi prøver å... Altså, du skal ikke forstå... Vi prøver å forstå deg nå. Det var, altså, det var mer bare at du overdøvde oss noe skikkelig, og så vi klarte ikke å snakke noe mer. Det var mer det. Ja, så derfor lurte jeg på om, siden du snakket høyere enn du pleit, så lurte jeg på om det faktisk var viktig. Og så var det bare... Selv om du hører på meg, Bjørn. Selv om... Vi gjorde jo det nå. Jeg vet. Ja. Det var bare tøys. Ja, jeg vet det. Og nå sa han noe... Jeg sånn ut det. Kanskje. Hvor var vi i samtalen nå, den? Sorry at jeg får videre. Nei, peiling her. Hva var vi pratet om? Joika kake. Ok, det var ikke så viktig. Det var ikke så jævlig viktig. Det var sikkert derfor. Det var sikkert det som var tanken min. Ok, nå hører jeg at han bare driver og prater om skit, jeg. Det er et fucking... Åh! Kom bare og rop kaffe. Vi driver å snakke om joikaboller i hvit saus. Nei, nei, vi snakker om... Som jeg ikke engang har smakt. Vi snakket ikke om joikaboller i hvit saus. Vi bytta tema til brun saus og joikaboller i ris. Og så spurte de om det faktisk var noe Odin likt. Ja, nå krangler du oss. Ja, jeg gjør det. Dere snakket om joikaboller i hvit saus. Vi skiftet fra noe helt urelevant til noe veldig, veldig, veldig relevant. Ja, ja, det var det vi gjorde. Vi tok en joik, faktisk. En joik? Du tok en joik! Jesus Christ, det her var sykt. Keep it going, keep it going. Inn i rævsprekka! Squeeze that shit! Jeg får ikke lov til å gå opp i rævsprekka. Men der borte, der er et tre. Det er tre borte her. Squeeze fest. Hvis du får til å på en måte... Kom igjen. Ja da. Yes! Tilbake til her er bare i sted. Yay! Men fikk du tak i en sånn der... Jo, brikke. Nei, jeg datt den der, altså. Knirkebeiner, brikke. Knirkebeiner. Var det flirte så mye at han tok dette av? Var det som skjedde, eller? Nei, ok. Nei, jeg flirte av det. Knirkebeiner. Knirkebeiner. Den lyden som kommer der når du strekker ut tauet, den... Knirkebeiner. Når de kommer gående, liksom. Knirkebeiner han. Knirke i alle leddene, ja. Spesielt i benene. Ja, spesielt. Det var de som redda... Åh, kjem knirkebener, ja, fy faen. Ja. Hei, Odin, blir du med å gå knirkebeneren? Ja, det er for dem som ikke er sporty nok til å gå knirkebeneren. Ja, ja. Knirkebeneren. Knirkebeneren, det er liksom, du går to ganger til Rema og tilbake. Ja. Mens du stunder og sier, mens du knirkebeneren. The agony! Ja, for at vanligvis så går du én gang til Rema, liksom. Men nei, nå skal du gjøre det to ganger, bare for å gjøre det dobbelt så mye. Hardcore, liksom. Hardcore, parkour. Jævlig hardcore. Hardcore. Nei. Peter Hardcore. Eller jo. Splut. Går det an til å gå inn der? Du har spurt om det, ja. Nei. Aldri. Neste gang du lurer, jeg sikkert svarer nei. Men så kommer du bare litt. Jeg synes bare hver gang du feirer mot den, så synes jeg skjer ut som det går an. Jeg vet. Sånn. Ja, det gjør det på awesome. Det er garantert én sånn brikke som er inni én dør som er åpen. Det der er en sånn ting som jeg har irritert meg over i spill siden tidenes morgen. Sånn. Masse dører du ikke kan gå inn. Ja, why putte en dør der når det ikke går an til å gå inn? Det er ikke sånn at dørene er så fine å se på i seg selv, liksom. Jeg kan ta det til det next level, da, Rasmus. I GTA 5. Ja. Hvis du spiller GTA 5 single player, så er det massevis av hus du kan gå inn. For der er det jo liksom single player missions og side missions og sånn du får, liksom. Interviews og sånn. Mm-hmm. I GTA 5 online, som er samme kartet, så er alle de husene stengt. Hæ? Why? De er jo programmert, de er der jo, du får bare ikke lov å gå inn. Det er stupid. Det er en open world verden liksom, og så er de stengt av ting. Det er så teit. Du skal få lov til å ha muligheten til å bryte inn. Men du får ikke lov til det. Det betyr ikke bare noen glitches inn i den liksom, det er bort. Det er bare bort liksom.
Du får ikke engang til å kjøre med en svær monster-trykk. Nei, nei, den bare moses mot veggen, og så er veggen like fin. Eller kanskje den har sprekk i seg. Nei! Det er den har sprekk i... Fekk! Det er lengst en checkpoint da. Gå, nei, bare gå på sanden. Se hva som skjer hvis du bare går bort til sanden. Flott, da var vi her igjen. Da tror jeg nok det er litt sånn her I don't like sand-tendensen. Ja. Kanskje hva er det? Dude! Du er Anakin Skywalker? Ja. Det er nok der, ass. Der har du det. I don't like sand. Hver gang jeg er borte sand, så bare puff. En puffer borte. Force is strong with this. Også, hvorfor tror du de putta Luke på Tatooine da? Fordi hvis Darth Vader har kommet, så er han bare puff. Ja. Så er det jo safest i plassen å ha han, liksom. Null, ass. Åh, we are writing Star Wars canon here. Ja. Og... Nei, ja. Musikken her var... Duv. Uvel-chill. Er duv? Er musikken duv? Musikken er duv. Ja, syk duv, altså. Duv.com. Din musikkforhandler på nettet. Det er en knirkebrikke. Knirkbreik! Knirkbreik! You has got a knirkbreik. Hva knirking på engelsk igjen? Knark? Creak, knark? Squeak? Squeak, ja. Kanskje? Ja. Squeak, creak. Squeaky, creaky. Og nå er jo alt verket en brikke. Chip. Chip. Så squeak chip. Synes knirkebrikke var mye artigere ord. Squeak break. Squeak break. Squeak beak. En sånn knirkattfigur. Ta meg selv og flir på en jævlig skrale måte. Det er sånn en viss, sånn, viss type apekatt som flirer sånn. Jeg vil ikke dø på sånne måten igjen. Da, nei, War for the Planet of the Apes. Er det noe som har skjedd noe? Har den kommet? Ja, men ikke på... Var det ingenting? Jeg vet faktisk ikke, nå er det usikker, Petter. Jeg trodde i alle fall at den kommer før USA. Jeg tror ikke den kommer enda, jeg tror den kommer snart. Altså, kanskje den har kommet i staten, men ikke i Norge. Ganske sikker på at den ikke har kommet i Norge ennå. Mm. Når denne episoden kommer, så har den garantert kommet, men... Takkigvis. Når vi tar opp, så tror jeg ikke det, altså. Nå er jeg tilbake her, ja. Jeg kan sjekke. Joika bolla, og joika bolla. Det er veldig, veldig, veldig godt. Og Rasmus liker det, og smelter hele dagen. 14. juli, ja. Det er en stund igjen, faktisk. Da har kanskje ikke den kommet når episoden kommer i gang, da. Hva er en vild her? Skal vi liksom ta med en sånn weird rundt her? Den er 2 timer og 22 minutter lang! Oi! Den er 2-2-2 lang. Crazy. Det er ganske crazy. For folk som er glad i tallet 2, så er det helt ekstremt. Hva er det? Nei, det var en joke som bare... Jeg hørte den sent, liksom. Ja. Kom igjen! Du hørte joke. Jeg nå husker ikke hos joke, da. Jeg snakker med meg. Fikk jeg med meg selv. Jo da, det skjønte jeg. Men jeg skjønner ikke hvilken joke du refererte. Du får ikke å rydde deg. Ikke heller. Åh, jo, du fikk det. Ja vel, da får joken bare være glemt. Ja. Det var ikke en sånn helt... Jeg har tatt knirkebrikke! Oh my god! I think I'm in control! Oh my god! Yes, det skal jeg med. Prøv mitt beste. Åh! Oh, plutselig kommer litt denne ryddermusikken. Wow, det er langt opp dit! Ja, dude. Vi rekker nok ikke det denne gangen. Jo da. Gjør det? Hvor lenge tid har vi tatt opp nå? 14. Ja. Ok, let's fucking go for it. Nei, nei, jeg skal ha det sjekke etter første. Takk for lov. Hva skjedde med at du bare skulle ta opp halve episoden der, Rasmus? Det skjedde jo... I går? Ja. Nei. Nei, I wish. I går var bare monopol på meg og Petter. Ja. Hardt liv. Hardt liv. Nei, altså, det som skjedde var jo bare at det gikk meg hus forbi. Ja, du kreperte jo ikke, som du sa du holdt på det du gjør. Nei, så har jeg holdt på å gå i vei fordi den hadde mangel på kaffe. Åja, men det skjedde jo... Og derfor ville jeg bare game i halvparten, men... Men det skjedde jo ikke. Nei. Var det derfor du snakket om kaffe i sted, kanskje? Det var et sånn subtilt hint, også til jeg selv.
sant. Ja, du kaffe her. Den var stram. Ja, ja. Men det var en... Ikke stram som tangaen din, kanskje? Oi. Ja, ok. Wow, tjau, wow, wow. Bojajajaj. Jajaj. Var det en sånn... Ja, det er en sånn, sånn burn. Ja. Veldig tragisk burn-lyd. Åh, oh, burn! Åh, oh, wow, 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 wow. Kake. Når jeg var liten, så ga morsan meg alt for masse kake. Så nå er jeg som jeg er. Og så får det bare være med det. Får være som det er, når det ble som det skulle. Ja. Jeg var ikke glad i kake. Hvem? Ingen. Ingen? Det er det. Kake, nei. Det er jo det verste som finnes. Fisk, fikk opp med kake, da. Kaka. Momokaka. Momokaka. Åh, knirker vi ikke. Knirk break. Den er oppe foran her, ja. Det er en helt på å knekke sammen snart, den er jeg bruker. Hør på den, den sliter, ass. My hake. My shake. Jesus, ow. My hake, it doesn't like cake. Åh, det her skulle ha gått da. Det bare er grapplen til det. Supa Troopa Jumpa! Kom igjen. Vet du hva han vil her? Åja, kanskje det. Du vil at du skal... Oi. Åh... Nei! Skills to pay, det er ingenting. Nei, ikke det det. Skills du ikke har betalt husleia engang. Ja. Vent, oi, tusen ganger du... Nei, hva var det burn gøy? Skills to... Skills du så vidt bor i pappeske. Skills du pen tygges. Hashtag dårlig om det. Jeg husker når tygges kostet 2 kroner, altså. Kanskje mindre også. Egentlig. Ja, på butikken, ja. Ja. Her har jeg spilt før. Når. Det var sånn sofa med cash. For å kjøpe sånn 15 tygges. Så. Har du vært her før? Så nei. Kom, nei. Jeg tror det bare ligner på noe. Eller minner om noe. Nei, altså, jeg har spilt flere plassen her før. Så... Vi har ikke spilt det her. Jeg har liksom ikke spilt det spillet her så mye selv. Kanskje bare hoppa til andre verden litt fort? Andre verdenskrig. Wow, ok. Andre verdenskrig, ja. Det er lenge siden det har skjedd. Og... Oi! Knirkemus, ass. Du er jo bare... Knurkus Murismus. Knurkus... Så kom han meg hit, og så var det plutselig faktisk vanskelig, siden det mangler noe så mye ting jeg tenkte. Knurkus Mursus. Sånn her, han her er ikke her på hard, altså. Nei, du må bare platform-jump that shit. Ingenting er her på hard. There is nothing here. Hæ? Vann bare eksisterer ikke på hard. Nei, det er bare et tomt rom, altså. Ja, du bare datter. Det vet. Det er bare alle collectiblesene på samme plass, men det er ingenting rundt, sånn. Ja, ja. Så du må bare fly, uten å fly. Så det går, det går ikke. Du har en bush, og så må du bare... Ja, bruk den liksom, til å jumpe. Ja, du må bare katapulte deg selv, og så prøve å få tak i. Dette kunne jo vært et tempel i et Zelda-spill, hvis det er skjedd. Ja, det er mye her som er mynt om Zelda. Typ sånn GameCube, eller Wii, eller noe. Ja. Det kunne ha vært Wind Waker, det er det. Ja, jeg fikk stil med, jo. Oi! Ja. Jeg fikk stil med ganske i samme ballpark, vil jeg si. Ballpark. Skru ikke borti fra at Wind Waker spiller jeg spilt på samme lilleputtlag, til og med. Hello. Challenge away, seek them out. Weeeee! Fikk trofé. Hæ? Fikk du trofé? Ja. Jeg tror ikke jeg vistes på forrige selv. Nei, vistes ikke heller. Men jeg hørte det. Åja, du hørte. Du er en mester i å høre trofé-lyd, altså. Ja, det er en av mine favorittlyder, faktisk. Men du er jo Rasmus Concussions, da. Jeg vil om at jeg skal prøve å gjøre challenges. Ja. Ui. Hva du gjør det nå, da? Men nå har vi sikkert tatt opp alt for lenge. Ja, vi sikkert. Ja, liten min. Men Olin, du kan få ta en runde til etterpå, liksom. Ja, asj. Ta en episode til med Olin, og så tar vi... Ja, men jeg lurer på... Trenger ikke det, altså. Men sånn, var det... Jeg synes det var litt rart at den ba meg om å gå og ta challenges nå, da. Åh, sjekker dette. Men hva er den? Åh, er det han, ja? Båten har vi vært på. Han kommer vi oss ikke til, gjør vi da. Nei, sikkert ikke.
Men er vi ferdige med verden her da, med det obligatoriske? Jeg tror det, ja. Ja, ok. Det gikk jo fort da. Jeg føler Rasmus er raskere enn Odin. Raskmus. Ja, han er jo Raskmus. Super duper quick rasmus! Men er det noe sånn completion-skjerm minst da? Ikke... Stats. Ok, crystals. Ja, vi har en level 10 som heter Sky. Eller her var sikkert City da. Ja, ok. Stilig. Ja, altså det var ingenting i Sky. Crystals. Cool, ja. Ja, men da må vi sikkert runde av da. Ja.